Ja, det är så här slitsamt. Ja, han gick åt att ta den med en gång. Hä? Nej, du fixar den då. Nå var det bara såna. Den är inte så vanskelig. Det kan du se. Ja, jag ska nog över det och så jag vet att den är tung. Inte tung men ja. Men den är jättetung. Det är för att gå i spagaten. Ja, i vart fall de två där så får man passa på att inte gå i spagaten, ja. Du har inte e-boller till oss. Klart!
Jeg går. Jeg må knytte skolisa mi også. Simon, ja. Var det greit hvis vi fullfører resten av løypa? Var god da! Var god da! Oh my god! Jeg sitter den igjen. Ready, go, go. Det er juks. Jeg klatrer bare som at du vet det. Jeg tar steg høyre. Var det tung? Den her er tung. Jeg synes ikke den er her. Skal du prøve å sitte den, pappa? Nei.
En ziplinefest for det velte her ikke noe bra når du sitter. Men det går nå. Andre som venter på oss her også. Vi skal prøve å filme det. Og så er det enda tyngre å gå når det to. Det er tungt å gå hvis jeg blir stående og henge og vente på henne igjen, så det er bedre å være sikker på at det ikke når henne igjen i hvert fall. Ja. Ja, nå tar du resten, så begynner jeg å gå. Kom igjen da! Det hagler du nesten jo. Hæ? Nesten hagler du. Hagel? Ja. Hva mener du? Jeg kjente noen av dem var litt harde. Ja, Vilde, vi var heldige som rakk akkurat å bli ferdig med alle løypene. Ja, det var vi. Før hagle kommer. I cirka 17 grader.